Er du en katt? Er du et kryp? Nei, det er kattekryp. Hei, kattekryper, og velkommen til en vlogg. Vi skal til Sverige. Nei, nei, nei. Vi har masse godteri og drikke. Jeg skal kanskje til TG, og da må jeg ha godteri. Se sånn over det, det er helt sjukt. Det spiller vann der. Se den lille strålen. Den lille vannstrålen i forhold til det. Er... det ser litt håpløst ut. Ja, det ser veldig håpløst ut. Ha det bra, Asko. Vi skal til Sverige. Det er helt sjukt, da. Ser det ikke godt på kamera, da? For... Det har folkene vi er med. Vi er mange. Vi er 10. 6.999. Jeg mangler bare én abonnent, sa jeg. 27.000. Nei! Og... 27.000! Ja! Gratulerer. Tusen takk, altså, men det betyr mye. Da er vi i Sverige. Da er vi på vei inn i Nordmisen. Yay! Det er stemning på G. Stemning på G? Ja. Hva er det? Gang på gang. Og nå er vi inne. Vi er en ganske liten gjeng. Jeg er den eneste jenta. Og vi skal alle kjøre på samme lue. Yeah, nå er vi i godteributikken. Her er det masse godteri. Emma, peller den i nesa. Hva var det? Au! Da har vi vært Max Burger, spist burger. Jeg spiste en sånn, hva heter den? En burger. Og så spiste jeg, eller drakk, en luksusshake. Og det er sånn en sjokoladeshake som er kjempegod. Jeg spiste to burgere, det var det jeg gjorde. Spiste du noe digg? Samme som deg, faktisk. Åh, han er helt lik som deg, Emma. Vi er en gjeng på 10. Vi prøver å finne et sted å kjøpe lue, for jeg trenger en lue. Og så finner vi ikke et sted med 10 like luer. Det er litt trist, da. Da vi finner luer, så nå er vi på vei til butikken for å kjøpe luene. Yeah, da har vi fått oss matchende luer, girl gang. Crush. Yes. Best. Og der står de og bare vil ikke være med. Pepsi er verdens beste brus. Man finner alltid Pepsi med krus. Ja, så nå er jeg fornøyd. Nå er vi ferdig i Sverige, så nå kjører vi opp i Svinesundsbrua. Er det en bro til? Oh, det er vannbru! Ja. Det er to av dem. Så da var vi ferdig med Sverigehandling. Nå tenker jeg at jeg drar hjem. Kanskje det blir TG i morgen. Det finner jeg til i morgen. Jeg håper det blir TG. Jeg søkte litt sent for å bli inn på TG, så jeg får svar i morgen om det er plass. Yes, vi finner ut i morgen. Hver dagen her. TG-dagen. Jeg forstår ikke hvorfor jeg i det hele tatt gidder å stå opp. Nå skal vi sjekke mailen om jeg har fått noe mail. Nei. Jeg har ikke fått noen mail enda. Så jeg vet fortsatt ikke om jeg har plass. Jeg har ikke begynt å pakke engang. Det er unødvendig å pakke hvis man ikke skal dra, ikke sant? Jeg er ekspert på å pakke på kort varsel, så da trenger jeg ikke å stå opp enda, så da kan jeg sove litt til. Jeg har ikke sovet mulig, så jeg bare tok den på meg nå. Fordi jeg er så stygg på året. La oss bare hoppe videre til etterpå. Fortsatt ikke fått noe svar fra TG, men jeg har fortsatt troa på at det skal ordne seg. Det er å skal game litt mens jeg venter, mens jeg drikker energidrykk, energisjokolademelk, og spise ferdig det godteri jeg. Nå sitter jeg og venter på svar, da. Det blir bra. Nå har jeg fått vite at det er noen av streamerne som ikke kommer på TG, så da tenker jeg å ta en av plassene deres, håper jeg. Egentlig skulle vloggen ut i dag, men ettersom at jeg ikke er på TG nå, jeg har lyst til å ha med meg at jeg kommer meg til TG også i vloggen, før jeg bare avslutter. Yes. Halla, da er jeg nettopp dusja, klar for å dra, men jeg har også finnet ut at jeg har sendt den mailen hvor jeg sier ja. Jeg vil være på venteliste til feil mail. Litt mer usikker på om jeg slipper inn nå, men hvis jeg ikke slipper inn, så har jeg i hvert fall fått meg en fin tur, i hvert fall. Så nå skal jeg sikre å hente Kasper. Jeg må først fylle bensin, så snakkes vi. Ja, da er vi på vei. Kasper holder kamera. Nå, i dag er Kasper min kameramann.
Vi er nå på vei til Tege, vi er nå på Elverum. Nå har jeg fått svar, jeg har fått en streamer fra oss. Slutt å være på da. Så nå skal jeg bare drikke opp den her, og så kjører vi videre. Åh, vi gikk i skippet! Allan, jeg skal streame her i dag, og lurer på om det er noe sted jeg kan lasse av litt nærmere døra enn der borte, liksom. Så nå skal vi bare bære inn tingene, og da ses vi når vi er inne. Ble weird å bli. Det endte med at jeg kom meg til Tege til slutt. Det ble en lykkelig slutt på den vloggen her. Men det er ikke slutten av vloggen for det. Vi skal fortsette å vlogge litt til, eller hva? Ja! Ja, det skal vi. Hei, hjemme sammen, og velkommen tilbake til kanalen min. Mitt navn er Sky, Vision Kasper, og jeg kjører den største kameraen. Så Kasper har et mye større kamera enn mitt. Mitt er sånn så stort. Hans er sånn så stort. Nå skal vi finne Emil. Nå skal vi finne Emma Adventure, bare jeg håper den er i nærheten. På vi nå her, prøv å finne Emma. Halla! Hei! Du har bare lua di. Hei, jeg har den med. Hei. Å, der har vi lua igjen! Girl gang! Girl gang! Jeg fant Emma. Nå drar vi tilbake og ringer opp. Så nå skal vi finne Helena der. Hei! Ja, hallo! Jeg er ikke presentabel for noen vlogg ennå. Jeg fant Helena, hun er ikke presentabel. Yay, da bare film igjen litt mer! Ja. Hadde du tenkt å ta den? Oh my god, nei! Kattegud! Nei! Hva skjer da? Oh my god, herregud! Hvor er Ole Petter? Ole Petter kom ikke. Hvordan kom du ut? Jeg kom hit nå. Si noe slemt. Fjolan er ikke godt. Så nå sitter jeg på streamingplassen, har fått rigget opp alt. Det kommer både vlogger og streams fra TG i løpet av uka, så følg med! Hvis dere likte vloggen, legg en like, kommenter i kommentarfeltet og abonner på kanalen hvis dere har gjort det allerede. Så snakkes vi i neste greie lager. Kattekryp ut!